Øl! Jeg gidder å drikke. Må du ha stil? Du har jo stilen i dag. Du faen, ass. Dyrer jeg smud, ass. Jeg er ikke sånn person som sitter og synes det er dritfett å henge på en brun bule. Å drikke halvliter av skittende glass, det er liksom ikke meg.